Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme hit og snakke om juss for dere. Det er riktig, jeg er advokat I SACO Advokater, og så har jeg en fortid hvor jeg har vært heltidsmusiker. Nå jeg litt mer sånn deltidsmusiker. Jeg skal altså snakke om jussen for dere. Det I og for seg ganske hensiktsmessig å begynne med juss, rett og slett for at når vi snakker om musikk som økonomisk verdi, så det fundamentet for at det en økonomisk verdi, det ligger I rettighetene våre. Og når jeg snakker om rettighetene I musikk, så klarer jeg ikke å unngå å snakke om hele rettighetshavebildet. Selv om dette et låtskriverseminar, og dere opphavsmenn, så det sånn at hvis man skriver en låt, så man avhengig av at noen fremfører den, Og det da en artist eller en utøvende kunstner. Og hvis denne her blir spilt inn, så det noen som ansvarlig for og som finansierer innspillingen, og de får en rettighet de også I et lydopptak. Så I et lydopptak så vil det være tre rettighetshavere som alle har selvstendige rettigheter I det lydopptaket. Så når Tommy Tangløkken senere kommer og snakker om at konsertarrangører synes det rart at de må betale Tono når de har betalt artisten, Så vet jo vi da I alle fall at når du står på en scene, så du ikke låtskriver, da du en artist, selv om du skulle spille dine egne låter. Det et veldig hensiktsmessig og greit system, for det gjør at vi kan spille coveret og spille hvem som helst av musikk. Konsertarrangør betaler artisten, men også til Tono, som betaler videre til den som har laget låta. Og senere når Kai Robøle skal snakke om synkronisering, Synkronisering det å putte lyd og bilde sammen, for eksempel I en reklamefilm, så det sånn at alle de I det, da bruker man et lydopptak, ikke sant? Og da må alle samtykke. Og den som brukeren, da, altså den som lager reklamefilmen, sier man at man går til to sider, nemlig opphavsmannssiden, som gjerne representert ved en publisher, og så må de gå til mastereier eller plateselskap, som man antar at har klarert bruken med artisten. Så sånn systemet, og dette på en måte fundamentet for musikkrettighetene. Og når vi ser på norsk lovgivning, så det vanskelig å komme utenom internasjonale konvensjoner, for det vi knyttet opp mot, og særlig EU-retten sentral. Når det kommer et EU-direktiv, jeg tror det noe sånn som 9 direktiver på opphavsrettens område alene, Når det kommer et EU-direktiv, så vi nødt til å innta det I norsk lovgivning, og vi følger også EU-domsavgjørelser. Og når vi vet det slik, så det litt lurt å vite hvordan EU tenker. Og EU ønsker et stort EU-marked, og særlig på det digitale området, så det sånn at man ønsker mye innovasjon, gründere, utvikling, og et av virkemidlene EU se for seg da, at man må ha enkel klarering for hele markedet. One digital single market. Hvis vi ser på norsk lovgivning, så det skjedd ganske mye faktisk I løpet av de siste 10 årene. I 2005 så inntok vi et direktiv I norsk lovgivning og prøvde å gjøre den mer tilpassende en digital hverdag. I 2013 så husker vi sikkert at det kom noen sånn tiltak mot opphavsrettskrenkelser på internett, og I 2014 så fikk ikke dere, men musikerne og plateselskapene fikk en økt vernetid, 70 år etter offentliggjøring av lydopptak. Låtskrivere har som kjent 70 år etter at de døde en vernetid. Det kom også en fin bestemmelse I fjor som heter generell avtalelisens, den litt interessant og litt vanskelig å forklare på ett minutt. Men hvis dere vet hva tvangslisens så vet dere nesten hva en avtalelisens Og en tvangslisens, det en lovbestemmelse som gir brukerne en rett til å bruke lydopptak. Det har man I åndsverksloven I forhold til artister og plateselskap. NRK Radio kan spille et lydopptak på grunn av en lovbestemmelse uten å be om samtykke, og så må de betale penger til en forvaltningsorganisasjon som heter Gramo. Når det gjelder låtskriverne, så har man et rigid avtaleverk som meget fantastisk, som har liksom organisert dette på samme måte. Det må ikke forveksles med avtalesensen. For avtalesensen, da det egentlig lovgiver, det en særnordisk ordning, da det lovgiver som sier at kan vi ikke la rettighetshaverne selv inngå avtale med brukerne, altså NRK Radio, og så gjør vi den avtalen til en tvangslisens for alle de som ikke en del av avtalen. Hva sa jeg nå egentlig? På
Poenget at hvis Tono inngår en avtale på medlemmenes vegne, så jo medlemmene bundet av den avtalen i kraft av avtalen. Men så det mange som ikke medlemmer av Tono. De ikke bundet av den avtalen. Da kommer lovgiver inn og sier at den avtalen, den gjelder også for dere. Ergo så blir det en tvangslisens for alle andre. Og hvorfor har vi et sånt seinordisk system? Det egentlig en invitasjon fra lovgiver som sier at kan ikke dere ordne dette selv, rettighetshaverne og brukerne? Antagelig dere nærmere til å lage gode vilkår for hverandre enn at lovgiver påtvinger dere noen regler. Og i tillegg så ser man på avtalelisensen som en slags mer fleksibelt system, fordi en avtale i noen grad i alle fall enklere å regulere og endre på enn en litt mer statisk lovbestemmelse. Den ikke tatt i bruk ennå, men vi får se da om den blir brukt på musikkområdet i fremtiden. Det i hvert fall en mulighet vi har i forhold til klareringsarbeidet i fremtiden. Hva skjer nå i 2016? Vel, i 2016 så skal EU-landene innta eller implementere et nytt direktiv som handler om Tono-organisasjonene i Europa. For EU har kommet med et direktiv som gir visse regler for alle forvaltningsorganisasjoner egentlig. De skal styres etter gode virksomhetsprinsipper. Det betyr egentlig at de skal være demokratiske og åpne og så videre. Og så skal det egentlig være det skal gi mulighet i praksis enklere valg for låtskriveren til å kunne shoppe litt rundt hvis man mener at noen andre kan representere en selv bedre enn den forvaltningsorganisasjonen man under. Og så skal det være regler om transparente inntektsstrømmer. Og så det slik at hvis man ønsker et digitalt marked, så skal man kunne klarere rettigheter, altså låtskriverrettighetene, for hele markedet samtidig, hele EU. Nå tror jeg Tono godt rigget i forhold til det nye direktivet. Men det kan jo hende at Tono får en økt konkurransesituasjon i fremtiden. Det får vi se på. Det altså en av store utfordringene jeg mener at rettighetshaverne har egentlig utad av bransjen, det dette klareringsproblematikken, at brukerne av musikk må ha enkle klareringssystemer som gjør at det ikke blir så vanskelig å innhente rettigheter når man trenger dem for å innovere i det europeiske markedet. Og så det en annen ting som jeg ser på en liten utfordring mer sånn internt i bransjen, og det transparens. Jeg har tatt opp Tono her og Spotify-symbolet. Som dere så CRM-direktivet, eller direktivet om forvaltningsorganisasjonene. Der får man regler hvor man skal sikre transparens med inntektsstrømmene. Og så har jeg plukket frem en åndsverkslovsbestemmelse som eldgammel. Og den på en måte sementerer et helt åpenbart prinsipp, nemlig at hvis du som låtskriver eller artist eller hva det skulle være, har mottatt 10 kroner, og du har en royalty-avtale som sier at du skal 10%, så vet du avregningsgrunnlaget. Avregningsgrunnlaget 100. Men man skal vite hvorfor det ble 100. Og det står her i åndsverkloven at du med loven i hånd skal kunne be om at den som gir deg den avregningen forteller deg hvorfor det ble 100. Det kanskje greit å ta med seg når man diskuterer med selskapet om man faktisk har fått den avregningen man skal ha. Og som kan spørre seg hvor langt denne bestemmelsen strekker seg. Jeg har sett at det mange som lurer på hvor mye penger det som egentlig går inn i Spotify-systemet, og hvordan fordeles dette her ut. Og jeg ser også at det mange selskap som har litt vanskelig tilgjengelig avregningsgrunnlag, for det veldig på sånn mikronivå at man får 10 øre her, 3 øre der og så videre, og så må du summere opp. Det veldig vanskelig å finne ut om faktisk man har fått riktig avregning. Men prinsippet har vi i åndsverkloven og verdt å ta med seg. Og det var egentlig det jeg hadde tenkt å si. Hvis dere i all musikksammenheng husker dette bildet, rettighetshaverbildet, så det godt skodd for å forstå musikkbransjen, når det gjelder økonomiske verdier i alle fall. Og så takker jeg for meg.